Du kan sikkert noe om Vinje. Så som jeg kjenner Vinje, så er det jo som ja, samfunnsobservatør og kritiker og debattant, egentlig. Ser du han før deg i notid? Ja, absolutt. Og vi har trengt han sårt. Jeg sakner Vinje på Twitter. Det gjør jeg. Jeg tror han har revolusjonert sosiale medier. Det har nok Sigrid Jorde helt rett i. Vinje var en nyskaper. Han blir fremleis rekna som en av våre største essayister. Vinje var også vår første moderne journalist, og han har skrivet mange av de tekstene som i dag rekner som nasjonalskatter. Men han sleit med å få arbeid, for det gikk gjetord om den skarpe pennen og strie viljen. Den lengste i en slik situasjon ville nok de fleste gått stille i dørene. Men ikke A.O. Vinje. Han gløste litterært etter handa som fødde ham. Det var til såleis i grunnen et svensk ministerium som Norge da fikk. Norge vart, som det er sagt, jamvel i sitt indre stell regjerat fra Stockholm. Og det galt, som sagt, å få i stand et ministerium som kunne love å gjennomføre de svenske krav. Og det var mer enn Fredrik Stang, altså statsministeren, tålte. Han hadde hatt Vinje under oppsikt lang tid. Slyngelen, som han kallet han. Og da dette sto på trykk i 24. februar 1868, så måtte Vinje ut på timen omtrent.